God morgon och hjärtligt välkommen till som detta nätvarspaja morgonmöte i Rubeneser morgon vid Varspa Beinleis. Vi får börja att synja samman i morgon för att ta två chanser. Sitta dit vid nutje sångbok Guds folks så är nummer 230. Annars kommer texten eisen i avskutjan med vi synja. Låt oss börja vid att synja Abba fäger suttjvid kom och i vårs Herre Jesu namn. Vi får hålla fram via synja om krossen, synja nummer 115, och en kross tar nelt och Jesus. Sar du blå i världen
God morgon og en finna hjertelig velkommen til dette møte som vi har i Ebenezer. Dette første dag i vikene, og vi jo vana å komme sammen om minner herrans. Men det er veldig mer tilvilda litt om vi tar sammen her eller heima. Og det er godt å kunne si det heima til seg selv. Og minnast det som Herren Jesus gjør det for oss. Og vi får begynner vi å lese sammen ur Marskos. Vi får lese ur kapittel 14, og vi leser ur vers 22. Og medan tar nu åte, tok han brei, signaje og breita, gav dem det og sier, ta ikke hetta er lika mot. Tar sida første dagen i påskehøgtøyene sammen, alle apostlene og Herren Jesus. Og Herren Jesus vet at dette var den sørste løten som han fyrir heva sammen vid tøymon. Så tok han kærlig, takka jeg, gav tøymon han, og tar drukket alle av honom. Og han sier vittar, hetta er blåmut, sottmåla blåve uthelt veri fyrir mong. Sannelig sier tikkun, jeg skal ångat i atter drekka av avvøkste vintræsens, inntil han der, jeg skal drekka han nudjan i rujtjugods. Og vi kunne vært være feie nå med at vi da finnes jo avlagt okkon jeg skulle tega av hese minner kvann morgon, eller kvann første dagen i vikene, som da var venner å gjøre. Og vi får at bya sammen fyrir henda kærlik og fyrir hese minner. Fei vi koma fram fyrir her i morgon, og vi takkar deg fyrir at du har anlagt okkon hese minner. Vi takkar deg fyrir den stora kærleika til okkon. Kærleiken som
drev de upp av krossen. Kærleikin til okkon som gjør det at du vil det loja deia for å vinne okkon gå feir, vi som var fortapt. Men i jøkken hetta versk har vi vunnet okkon et avvitt loj. Og vi tok som det trångter at du måtte genge jøkkenen for at vinne okkon hetta loj. Vi tok så ikke best om det fysiske pøynar du gjør det, eller var for jøkkenen, men også det andalige trångterna som du måtte strøyast for å gå feir. En støva som vi ikke selv kunne se okkon i, men vi kunne uimynda okkon og få en hauming av hvordan det har vært til at her skulle vunne okkon et avvitt liv. Vi takkar deg for at vi da en dag kunne komme sammen etter, være sammen vidt her til evige tøy. Vi tøy noen dyra bæra navnet. Amen. Da vi tok som Jesus størvers som han gjør det av krossen og fyrer okkon. Og vi så hugg som Jesus tøyner som vi der og i jøkkenen og løtene, enda farsrøtten, som vi er nevnt nesten kvann evig eneste det okkara middelen. Så er det godt å vite at vi tar en herre, vi tar en god som styrer, som ræver iver liv, han ræver iver deian, og han ønsker at øyne hver skal komme til han og få lot, og til evige tøyer sammen vi hånd. Og vi tar vi sønnaste tøyene lyse sammen, eller last sammen ur apostlasøvne, og jeg vil fein lese sammen vidt ikke noe lite bråd, som også gjør en høyming av hvordan større god dere er. Og det er ur apostlasøvne 16, og vers 22, og dette her er den 17. ferien Paulus da han fer rundt i Myestre. Og nå er han kommet til Aten for første fer, og han stod fram for de styrande som er i Aten. Og vi leser ur vers 22 at Paulus stod nå fram mitt av Areopagos og sier, «Tid menn i Aten. I suttje tid av allan hatt er ekvelige utne for godstyrkan tikkara. Du tar i tjekk og hugde at halgjedom tikkara fann i øsne altar vi høys innskrift, for avkjendan god. Han og tid såla i sturska og ikkje kjenna, han kunngjør i tikkum. God som hever gjørst heimen og alt som honom er ui. Han og er herre himmels og gjerrar. Bor ikke i tempelen som gjør er vi hånden. Han vil heller ikke tanter av menneskehånd som øyn og i nega tørvar. Det er han sjølver som gjør ødlom liv og anda og alt. Han har gjort ødl folkesløy av øyn og blåe til å bygge om alt gjerarryk. Og han har givet heimen avsetta tøyer og maskene fire bostøven tarra. Fire er de skulle søke god om de til å kunne kjenne og finne han, til at han er ikke lengt fra nøkron av oss. Og dette her er en fragreng som Paulus fortalte fire til vantrykvande som var i Aten. Og dette er en fragreng som vi kunne ta til oss og øsne. Til god vær fra byrjan. Han skapte, og ikke er vært til som han ikke har skapt. Og han har atlaner i ødelen tog som han gjør. Og det er her som jeg atlaner kommer til her i morgen, i innløying, og det er atlangods. Det er ikke mennesker hva hesra gjør som har nega hauming av hva jo vi tar en hauming, men som kjenner alt versk herrans, vita til punkt og prikke hva han ikke fyrer i okken. Og det kjenner vi jo øysene fra Gamla testament. Hvis vi leser ur Habakuk. Habakuk røpte til herran og ville vite hver atlan han heier. Og god sverer han nøy, det først du ikke å vite. Herren sverer Habakuk, hitje rundt om omtikkon, mittlen sjåene, og øttest, ja øttest, til versk gjør jeg og tikkere døv. Og så kommer det, tid hadde du ikke trodd du,
sagt ved tikkum fra tog. Så stor verskatlan Herrans. Og til ikke ivast i at Herren styrer öllum som gonger fyrir seg okkar middelen her det. Beit han forfylging som gonger fyrir seg, som kanskje onka til å være så stor som akkurat nå med de kristne. Kanskje ikke her i Vesterheimen, jo på en øvelse måte, men kanskje særlig i Miestre, eller langer estre etter. Hva den fysiske avgengeren enormer. Og så har vi korona-17 av Østene. Når Herren styrer, og vi øyer å kunne lytte av Herren, vi øyer å kunne at ståle på at det lyfter han er givet i oss, da han sier, jeg vittikken til det enda i der. Så let oss legge alt i Herrens hender, og let oss bya fire at atlan Herrens må bli skjønnelig for oss, så vi kunne være opplett og føle oss trygg og føle oss vel, da vi legger dette framfor Herren. Og hesten tøyen koronatilbordene minker atter her i Førjon, og vi færre tøy at åpne og synder atter i Ebenezer. Vi færre nå kommende mykekveld at savne sammen til et bønnemøte, hver vi atter kunne hava samfunnet i bøn, hevande i hoa alle de tilmeldene som vi hava om frastøv og røgnfør. Men kommande mykekveld sannar vi atter her klokkan 20 til et bønnemøte. Let oss legge hese løtene framfor Herren. Fær vid komma framfor her og takka de 4 mølagene til djever og kunne spjea årtut. Om ikke ut fra hesen selv, men så gjøknen allnåtene og gjøknen til teknikk som vi har. Og vi ber deg om at du vil trønge inn i hus og heim vi året tøynen, så takker vi til glede, til sikning, til oppbygging, til tøy som sider og lust. Vi ber deg om at du vil være vi Johan kommer til at tala til okkara, sikna til år, slik til år tøy til munn hansara, og sikna annars sannsyn og ta løtna som vi sammen her sammen. Og i tøynen, dyra bæra navnet. Amen. Vi færre synge en sangatræt, og Janne tar sunket vidt om krossen, om deg av Jesus og krossen, og til det vi kommer sammen sundet at når sundet er minnast, og takka Jesus og fire. Men Jesus han sikrer av deg av noen. Han reiser opp, og han lever i himmelen og i det, og gjør oss en sted til reier. Og til vånen som vi som tryggva han heva, tar vi færre folk om fra, å komme opp til han i himmelen. Og i Johannes 20, her leser vi om Marie Magdalena, som tullja om morgenen ville vitja grøvene, her hun vant deg å finne lydja av Jesus her som han la griven. Men hun kom ut til grøvene, og hun sa at grøven var tom. Sankeren og i Orsdager hans kom i han nummer 604, og nå ikke sang på Guds folks. Hesten sankeren han yster i disse hendingene, til Marie Magdalena, som fann toma grøv Jesus her, og Jesus opprystene, og hun gikk i Orsdageren og tog seg ved han. Oh
God morgon. Og som Ottmar sier, så skal jeg tosa synder om Apostelsøvne kapittel 16. Og i utskriften har vi givet det samme som Ottmar innledde vi til dette, hvordan Herren leier, hvordan Herren kattlar, og hvordan Herren fremmer sitt versk, og gjøknen andasøy. Og kapittel 16 i Apostelsøvne begynner vi og trobare for Paulus her. Her han tidsi Silas ferast i takadleia Asia, og her han vidja samkomnar oppbygget der og predikar året. Framan undan hetta hever Paulus vært i 4 trobarferierna. Her han vært i Syria, Kypern og Kilikia, Pisidia og Asia, sama vi Barnabas. Men som Ingvard talar om senast og sundag, så enda kapittel 15 vi av Paulus og Barnabas var oklar og færa kvør til sutt. Og i hugsi i halde etter avhaverst hvordan i hesebaier andali kjempenar gerast oklarer, og man kan sutja til at det ikke vi lærerne gjerra, det ikke vi doktriner gjerra, det ikke vi grundarleie under trunnet gjerra, men det nega vi dømekraft gjerra. Og eisne halde det avhaverst hvordan i Herren leier eisne ta ui det strui og åsemjer og brøver for kvørde sutt. Jeg hadde vi sutja at Herren helde fram at sikna Paulus og hans herra tjenestå, og jeg hadde eisne til undreverst og avhaverst og fantastisk at sutja hvordan Paulus skriver om Johannes Markus som var det som der struttest om, seiten i løyven at Timoteus skal hava han visser, og han Paulus til gåa hjelp i tjenestene. Jeg vet ikke, vi leser ikke akkurat, men jeg trykker at Herren eisne vil sikna Barnabas og Johannes Markus og tog som teira var tidligst vi. Det sier Herren siknar imiska tjenester og imiska mata, kanskje hovast der som standa fyrir avsamt. Og i Jesus halde vi suttja hvordan Herren styrer så lesen som han hod til. Og vi kunne ikke velja hvordan han skal styra, men han gjør det som hon lyster. Det gjør vi mer enn fri og tiltrykk til at det skal nok enka. Herren, han vet hva han gjør, og Herren iverstyrer alt. Hovast vit som han brukar, det ofull futjei, og vit hitja kanska etter de lille tingene beint her og nu, hava hoa strujast, og hava hoa hok som akkar ekna, men Herren han oman fyrir alt det. Jeg halde at dette eisne temaet og iverskriften fyrir hese kapitlene i Apostelsøvne, 16 og fram etter, alle Apostelsøvne og for så vidt alle Bibelene, at Herren han oman fyrir alt det som vi tar. Han oman fyrir okkon, han oman fyrir okkara tankar, og han oman fyrir okkara vilja. Hans vilje hakkri enn til. I kapittel 16 leser vi i begynnelsen av Paulus og Silas vitja samkomnar her omkring som han hever vært. Der færa til Derbe og Lystra. Og hvis vi kjenner søvnene om bojen Lystra, så kjenner vi at Paulus han vært et eller annet viffæren ut i bojen. Da han kom til bojen, så ble han tilbyen som en goder. Men settene ble han steinaver ut i bojen. Og der hilde han være deian. Men han reiste opp etter og får inn etter i Lystra. Og dagen etter så får han etter til Lystra. Så vi sier hvordan jo sinnaleie og temperamentet som Paulus gjør. Og jeg tror at Herren brukar eisne til. Jeg tror at Herren brukar eisne okkara temperament, okkara sinnaleie, okkara omstøver som han gjør i døgnet apostelsøvne. Og det er godt å sier hvordan Herren han kan bruka alt, så langt så vidt ikke tjene honom. Det er ferdig til disse bøyene tog at det har fratt om en mann, en ungan bror som heter Timoteus, som i seiten i skriftene kommer å kjenne vel, og i sin unge mævren han bonas til å være en stor leier i samkomne. Han bonas til å være en tjenere Kristus her, som gjør verset som Paulus eisen gjør, og som apostlene byrjar fram undan han. Og der var fratt om den unga broren, og suttja hvordan Paulus, han får etter honom, at ta han tilsyn og lære han opp. Og når jeg så vidt i samkomne kunne lære om det,
hvordan apostlene arbeid. Vi sutja bæg fra fyrreferien til Paulus og hese seiten og hvordan vi tar arbeid i tøymon. Hvordan vi tar arbeid sammen, hvordan vi tar styrste hver annan, hvordan vi oppmuntrer hver annan, og hvordan vi diskuterer hva de skulle gjøre. Og de brukte styrkene og gavene til hver nøren. Eisen her sutja vi hvordan Paulus ønsker å ta den unga broren til seg. Og jeg husker selv at han atler seg at lære han opp, så snart han kan halda fram, så snart verset kan ha framgångt, og det kan veksa. Jeg husker om det til okkon, at dette er noe som vi må legge okken etter, å finne yngre folk som har gått vittnesbord som Timotheus, og som ikke har vært brukt i tjenestene, og lære seg opp. Det er viktig at ung tryggvande mennast, og at de mennast sammen vi eldre som kanskje har prøva meira, som kanskje har gjort meira, som kanskje vita meira, enn så her. Og så leser vi eisen hvordan vi i anden leier, og det er avhåverst hvordan vi i anden leier, og i byrjan av kapittel 16. Og jeg husker ofte om dette, vi kanskje hava en hugsan om, eller en idé om hvordan anden skal leie, hvordan anden skal leie okkon, og hva anden skal, og jeg skal helst få et tekjen som ikke kan miskyljas, jeg skal helst få at det beinleies, jeg skal helst høyre en rødt. Men det som jeg alltid vil sutja i alle apostlesøvne, og i apostlesøvne kapittel 16, hvordan fjellbrøyt anden kan leie. Og hvordan ikke alltid lykker til til Og eisen hvordan anden brukar okkara egna vilja, okkara egna lister, og det som tar tørvner som vi sjálv sutja til å leie. I halde det ofta en ekmara komplekst innvikla enn vi gjør det til. Herren leier altså imiskar hatter. Vi sutja byrjan hvordan Paulus sjálver hever gjørsaren atlan, i atlemar hettar, i atlemar hattar. Og herre vi kvar sier, hatt en god atlan, Paulus, færdig holdt vi til, men akkurat i kapittel 16, så sutja vi at anden han forar. Hvis vi leser ur kapittel 16, vers 6, «Her får nu utjøkken Frygia og et galaktiska landet, tog det våre av heilig andan og foreier at tala året i Asia. Da det var kommet til Mysia, rønte det at halda fram til Bitynia, men ante Jesus har løvdet dem til ikke. Der lopet ta Mysia og kom til Troas. Vi husker om at det første som Paulus opplever her at antigods, han løyver du ikke. Han får dem. Han held dem fra av som øtjon, så det er at det ikke slipper det som det atler seg. Her er vilje Guds at fora fire av Paulus gjør det som han atler seg. Og så viser Herren hva det som han verlig atler seg. Han atler seg ikke at Paulus skal fære i Asia, det som stender i Asia her, det som vi det sier Torskaland, til Ester og parten av Torskaland. Men Herren ønsker noe annet. Og i vers 9 leser vi, og om natten av visste sjanse for Paulus, makedonske medver stod her, ber han og sier, kom over til Makedonia og hjelp oss. Ta han ser hese sjån, rønte vi det samme å slippe over til Makedonia, til vi dotto og suttja, er god til å kalle oss, er kunngjøre taimon evangeliet. Og at det suttja vi at Paulus fer hese sjånene av en sånn makedonske mannen, og til nek bo om hver etter man vera, hver det ikke så tøyande, men at Paulus færna beinleis avheitan fra gode om å fære til Makedonia. Akkurat her det ungen ive. God sida vi han. Og det som jeg hadde avhåverst til som før noen reisen hvordan Paulus reagerer. For det første så det ungen ive om at han gjør det som Herren ber han gjøre. Men allikevel så ser det ut som han tåser vi tar som han samverskar vi. Jeg så ikke fyrir meg at Paulus færger seg sjånen om nottene. Morgen etter så fer han til Silas og til Timotheus og sier Herren er tala til min i natt. Og så sier han. Så har jeg tatt samtala sammen kan jeg fyrstille meg om de praktiske vidskiftene. Hvordan gjør vi det og så videre. Det vil si Paulus og heter her i sjående og i munnen høtte han fer et kall og så fer han til verska og han fer ånden visser.
Vi leser ikke om at Timoteus eller Silas fikk etter kattle, men derfor så vi honom. Og det er ikke noe avhåverst hvordan det er som god leier. Vi leser at god leier på ekvilimiske måter. Vi leser om at god bruker andasøyne leie sine bøtt til å gjøre sitt verk, til å tale evangeliet. Og vi leser i dømes apostelsøvn om at god brukar imiskar hatter. God brukar til at han talar beinleis. God brukar eisne til i apostelsøvne at apostlene vil vidgjøre profeten og sier at de skulle hette hattar. Vi leser eisne til i apostelsøvne at god, han byr åndetrykkvante, aletja, brøren og systron, eit kvart. Så god brukar ånde mennesker til å leie okkon eisne. Og så leser vi eisne om at god brukar eisne omstøver. God brukar praktiska omstøver. God brukar enta, leser vi det apostelsøvne, og trykk vi er framhaltande ætsøkner, at spre evangeliet, og at styra synen, bøtnen. Og god brukar året, ta leser vi eisne at han gjør det i apostelsøvne, her Peter, og tar granska av året sykja, ok, hette det som vi skulle gjøre. God leier, apostlene og god leier så ettermentarra lærersvennerne til apostlen. Og god leier samkomne, alle veien oppater, og god leier henne i det. Og jeg hadde det nok så viktig at vi framhaldande rannsøker okken og hukse om etter. Hva er det som god innskjer for meg? Hva er det som god innskjer for samkomne søgna? Hva er det som god innskjer det skal gjøre her som plasserer vi? Og ofte så vi at god brukar til omstøver som til å fremja sitt verk. God brukar okkara omstøver til at tjäna seg, så som vi kunne tjäna honom. Og god brukar sjåvande sitt år, og talar vi okkara og gjøkken sitt år. Omframt det trykker vi at han framhaldande legger folket imista hjärsta, og han kallar folk til imiska oppgaver, småar og stora, løntar og skjønnligar. Det som det ræver om ikke okkon til å ha samband med god. Det som det ræver om ikke okkon til å være klar til å være nytt i hans verste. Hvis vi er opptidsen av okkon sjolvun og okkar egna, så kunne vi det ikke til. Hvis vi tidsja for nego på okkon sjolve og det som vi tar for eia, så slipper god ikke fram med at, og han fer ikke kattel okkon. Så ikke okkon ræver det om at ha samband med han, og i åren og i bøen, og at tøyna lusta etter hva det som man sier vi okkon. Og vi vet ikke om man brukar omstøver, om man talar ur skriftene, om man talar til åndetrykkvante, eller så vi Og at som jeg aldri er avhåverst i Apostelsøvn 16, det er at Paulus han aktiver, og i tog at han blir kattlaver. Selv om at han røyner å gjøre det som han ikke slipper, så er han aktiver. Han virker fire god, og god sier, ikke akkurat her, ikke akkurat bare nå, fer du her nu. Så medan vi bor etter kattelen, så må vi være virken. Så til det kommer i gang, hvis vi ikke er det her. Nå snakker vi nekve ung, så det snar, Asarepta, og i samkommet her i Ærestane. Og det er nekve ung som er ølja ugen, fyrir Kristus, ta innskja til honom. Og det som oppteker nekve ung er dette, hva skal jeg gjøre, og hvordan kjenner jeg kattle, hvordan vet jeg hva vilje Guds er i mine løyve. Og i hele skriften sier vi okkur, kom i gang, vær virken, så skal Herren nok kattle okkur, og nok, kan man säga, bodja okkara ved til det som han innskjer vi skulle gjøre, hvis vi er i vetsjen. Paulus, Silas og Timoteus færa beinalai til Troas. Og nå leser vi om at evangeliet røkker i Europa. Og det var det som god atter ser og det som før. Vi leser at jeg kommer til Filippe, en virken bojer, som er i stor handelslig tøytning, og det som øker noen heimene akkurat dette tørspunkt. Filippe ligger i Makedonia, og her var en virken. Det kommer til bojen, og det som Paulus var venner gjør, det var færre synagogene at tale til jødene først og fremst. Men vi leser at i Filippe var ingen synagoga.
Jødiska lover skjøtte hvis det var 20 voksne jødiske menn, så skulle det stående en synagog. Og i byen var ikke synagoga, så vi kunne gå ut fra at i byen var ikke 20 voksne jødiske menn, eller 20 jødiske familier. Men her var det nøker som samlet oss. Det som de så gjør det, hvis det ikke hadde nok av folk til å stå noen synagoger, så får de til ånda å tilbe. Og vi leser at sabbatsdagen i vers 13, får vi ut om bojaposter fram ved NIA til et sted her det platt å komme sammen til bøn. Her settes vi og taler av kvinner og kommer sammen. Kvinna og i at lydia, og som dyrka i god, lusta i etter, hun var i bønnen til gjørs tida, og handla i vi porspore. Gjersta henne let herren opp, så hun gav til gater som Paulus taler i. Vi leser Paulus for beina veien og gongt. Han tar seg visse følelsene som møtast, og her var en kvinna som eide Lydia. Hun var helst en mikvante kvinna, tror jeg vil lese at hun handla ved porspore, som var et stort klæge, som var et nekv ettertrakta, og de som handla ved tog var jo oftane velfyre futjørlige. Og vi leser god åpner hjertet i tja Lydia, og vi leser at Lydia, hun var frelst. Vi leser at alt hos henne var frelst. Og så leser når stånar henda kvinnan og Paulus til første samkomna, som vi leser om i Edelføren Jesu Føren i Europa. Og det som vi tog seg på denne veien, eller det som jeg hokser på denne veien heter at Paulus vil kalla over, Herren sier gjør heter, og vi sier beina vi urslit. Kanskje er heter i allheims bøyladen at jeg vil lytte ting, at en kvinne og en familie blir frelst, men ut i evige perspektiven er det ikke vilja størst. Vi leser skriften om at himmelen frøyest for hver enstakan som vi er frelst til. For eneste en som gjør badngods, virkelig badngods, frøyest himmelen om. Og vi sier at missionen er framgångt. Og vi sier at, jeg husker at Paulus husker, ja, hette vilje gods. Vi sier til og i ursliten. Så gjerne hadde det egentlig avhåverst at det neste som henter er at som det genga i Filippe ena fyrda for ut til bønnesteget. Jeg vil lese bare vers 16. Nå hendte til ena fyrda vi får ut til bønnesteget at vi møtte jente og hei spadams anda og så vann Herren sunn og nekvar inntøkker via spoa. Hun gikk at han av Paulus og okkon, røpte og sier Heser menn er tjenarens haksta gods, og der kunne ikke tykkun frelseveien. Og etter en underlig henting, kan man sige, og vi leser flere steder i bei apostelsøvne i evangelion erstes om andavirsem. Vi leser at det ikke bare er gode krefter til, men til eisen underkrefter til. Vi leser om ytter andar ofta i evangelion, kanskje oftast her, og vi leser om vi tryggvande hava en motståndsmann, Satan, som er virken, bæja til andalige nivånen, og eisen til personlige nivånen. Og her er det så at vi suttja et glopp inn i kan man säga, bergrummet inn i andaverna. Og det som jeg alltid er avhåverst ved sin henting, er at hentan gentan, hon sier ikke noe skreft. Hon nyger ikke Paulus og hans er tjeneste. Hon nyger ikke god. Hon sier, hese menn er tjenerens haksta gods, og tar kunngjør at tykkun frelseveien. Vi kunne si at dette er en reklama for Paulus og evangeliet. Og så avhøres jeg suttje hvordan Paulus reagerer. Og i vers 18 stender, hetta gjør til hon nekva dier, ta harmeis Paulus om te, og av vente seg sier vi andan, og i navnet Jesu Krist sier vi te, at du skal fære ut ur henne, og han får ut i somstund. Jeg hadde det avhøres av Paulus, han brukar ikke hettar som en reklama, eller sier hikk, her sutja dit, henta gentan, som dit alt kjenna, og som du vita, kan marina meda seg, gjør okko vihalt. Nei, han reker tar ytterlig andaner ut. Evangeliet hever ikke bruk for
at ta illa tjänetøy. Herren brukar ikke ta illa. Herren er ikke bruk for det at Satan hjelper seg. Og det som jeg husker i hesson føren er at det virker som smyker. Det ønda kommer tatten på, vi smykre. Og begynner å si det som er rett. Men vi må luka alt til ønda vekk. Jeg husker, da jeg leser i årene, så husker jeg om det som stender i Lukas kapittel 6. Her skal vi få noen avværing som sier vei i tikkun, ta i ødel mennesker til seg vel om tikkun, og av samme hatt gjør det fedret herre ved lige profetene. Vi skulle være forsiktige ta i vi få smyk fra heimen. Vi skulle være verden ta i heimen tala godt om okkon, gjør okkon godt vimmelde, og lytter okkon opp. Ta skulle vi være verden. Tog i at det stendte skriftene er vi prædika Kristus krossfestan, gjød noen avstøyt og heitningen noen dorskap. Den bådskapen som Paulus og Silas bor, og den bådskap som vi ber, han er heimen noen dorskap. Han er til avstøyt. Heimeren innskjer ikke krossen. Heimeren innskjer ikke å være avmenter om synd, rettvise, om dom, og om hin rettvise god som dømer synd. Heimen innskjer ikke en Kristus som døye, kan man säga, ussaljani av en krosse. Heimen innskjer ikke det bådskapen, og stender honom imot. Og ta i heimeren smykrer okkon som ber henda bådskapen, skulle vi være verden. Og vi så ikke eisen i Apostelsønnen kapittel 16, hva så hender, ta i til reka henda ytla andan ut. Ta det som om at Satan han spiller sitt settna kort. Nå er det tid av bornen vi smykre og vi komplimankon. Så teker han til settna korset som er åbekrutsk. Og vi leser at herre hennara var ytler tog at nå tok herre hennara så at ånden vån var ikke time langer om inntøker. Ta tok der Paulus og Silas og får dreande ved heimon og torche for ivervøltene. Vi husker om hvordan kaldt det kan være. Henta unga gentan, vi vet ikke alt nøyene, men hun vil utnytta for inntøker av sønnen herren. Og man kan si at det er ikke noe som heimeren er gjørst av vi. Tvørste måter er at det er noe som heimeren diskar. Ser han ikke ved det, hvis man fylger vi. Hvordan vi tar veik og vil utnytta til vinning for ånder. Og så kallt er det. Men nå får Satan til ta nast og til at dreia der fire ratten er at for et annet vitt der må slå der og boka der og sette der i fenghus. Så tar det ikke rikkere smikra så må hit til og til en åpestrui. Og vi leser om Silas og Paulus enda i fenghus. Og fengavaktaren for etter bøy om at du måste ansa seljande vel etter her som honom. Vi husker om disse tjenestene til Paulus som jeg vet ikke hvor lenge hun er på etter torspunktet, men nevan så seljande nekva de er gommel at vi gongna som han heier beina veien på en folk komme til frelse. Og nå når de har sett den sider han i fenghuset. Vi husker om etter at hvordan vi hadde vi reageret. Jeg vet hvordan jeg reagerer. Jeg har ikke sikkert sagt vi god. Ja, men god, minnes du ikke sesjonen at du visste meg? Minnes du ikke at du kallar meg til dette her? Hvordan burde det til at jeg fikk en så kraftig motgång, så brottelig, for jeg gjør det bare godt. Og jeg husker om Paulus, som hadde ikke første fyr når han opplever motgång. Som jeg sier i Janus, så ble han steinaver og lystra til deis nesten. Og så ramser han opp, og jeg skal takke det, lukka lese versene i 17 Korint 11, her som Paulus ramser opp til som er hent honom. Og han sier, jeg har finnet flere slø enn tar som han sammenlukner seg vi i sammenhengen, vil jeg oftere fenge hos menkan og deg av vanta. Av gjøtnen har vi 5 ferier, finnes 4 slø fra råkna 1. Trudja ferier er i hoflongter, ena ferien er steinaver, trudja ferier har vi vært i skipbrott,
Et samdøver har vi vært i sjånen. Nekva har vi ferast, jeg har vært i vant av avon, i vant av middelromsmenn, i vant av følsemannen, i vant av hetningen, i vant av boie, i vant av øyemørsk, i vant av skjekve, i vant av middelen falskar brøver. Og i strev og møye, menkan i nottarvøke, og i hungre og tosta, menkan i føsto, kaldur og nætjen. At træt ødelen hesson har vi til, som kvønte at gjør meg ofri, omsorgenene for ødelen samkomnen. Og Paulus, som vi leser til, det er utroligt å lese den her, leses i versene, til som han er ved jøkkenen, og han er nok ved jøkkenen mer enn de fleste. Men jeg er okker brød og syster i det å oppleve etsøkt. Oppleve av et eller annet viffherren av gode. Ja, av mennesken, for god. Vi husker om det til okken, vi kunne skalere til at ølen er knyer til okken, og til motgång så vidt hava. Sjån det hava, nekva okken det er ikke godt. Og nekva er veik, og strujast vi sjuke, og vi syrkjelin hending rundt om seg. Men vi kunne være opplitt og oppmuntra av Jesus, at det som broren som opplevde så nekv, hvordan reagerer han, tar han i Filippus hat, bonden i fengehuset, fire sitt versk, fire evangeliet. Vi husker om vers 25, leser vi således nær menn, og midnatt bo Paulus og Silas, og sunko gode lovsanger, og fenga ned lusta og etterteimon. Ta kom knapplega store gjerskjolte, så grunnvalde fengehusens riste, og vi da sema sprung alle dyr opp, og lansjene løstest av øtlån. Fengavaktaren stakk ta opp ur svøvne, ta han sa dyr fengehusens åpnar, drog hans svørsut, og atla jeg drepa seg sjølvan, vi ta at han helt fengane vera flyttar. Ta røpte Paulus harst og sier, «Gjert her ikke mein, vi er jo atler her.» Han bærne lette seg få ljós, han leip inn og fatt skjelvande nye for Paulus og Silas. Så lette han der ut og sier, «Herrar, hva skal jeg gjøre for at jeg kan være frelstor?» Ta sværa og trygg av Herren Jesus Kristus, så skal du være frelstor to og hustut. Ta tala nu til årherrens, ta tala nu årherrens til hans herra, og til alt som i huset hans er våro. Så tok han tar tilsyn i samme tøyme om nottena, og vaska i svart herra, og han sjálfur og hus og all hans herra voru vita saman døypt. Han får nian i huset vid teimon og sette teimon til bors, og han var glaver at han vid öllum huset sønnen var kommet til trygg av god. Og som det som Paulus gjør her, og i allar sønner nei, han synker lovsang til herran. Hvor gjør han til? Jo, han gjør til tog han hever fokus i rette sted. Han hikker ikke etter seg selv hvordan han hever det. Og at jeg sier ikke tog at det er nevnt. Det er utrolig flott. Men det er også fyrdømme hvordan vi skulle være. Han hikker ikke etter seg selv, men han hikker etter herren. Og da Eva så hukser han hva det er som Jesus får i jøkkenen av krossen. Hva det er som Herren sjølver har opplevd. Hvordan lagt han sjølver for jokken. Og jeg råkte vi at han vil ta fokuset av Jesus. Og ikke sånne omstøver. Ikke en gang til at han er i tjeneste, hvordan i tjeneste nå vil hindre, men av hva det er som han tjener. Det brøyter alt. Jeg råkne vi han gjør som det stender i Hebreabrevet kapittel 12, en utrolig god anmenning til dere nødt, om vi hver så vi den er i løven og hvordan vi så enn hava det. Hebreabrevet kapittel 12, 2. versen her, sier, «Lete til eisen i okkon, ta vi til, og så står skudje av vittnen, rundt om okkon, lete ikke av okkon alt til å tinsjer, og syndene som honker så fast opp i okkon, og vi tåler renna skeie i okkon i fyrsett. Hevan de egne vent av Jesus, opphavsmann og fullkomna troarinnar, så fyrir gleina og fyrir honom la, tålen, leia krosse og leie åndsju i vannærena, og sitter nu vi høyre søye hasattes gods. Ja, hugsi om han, som tålende båre, jeg synder har sagt honom sånn ikke måter, så tid vi ikke trøyt, og måtleis i salen tikkere. Paulus hever til for eia hvor Kristus er. Og det er en god anmenning og oppmuntring til okkon, at det kunne vi i ødlom førum. Ta vi der i toppen, ta vi der i delen, og her i middelen. Og vi ser ikke hvordan god leier hettar, og hvordan god brukar ålukkene til Paulus.
til å vinne fengavøren. Og det som God brukar reaksjonene til Paulus til sine støv. Det gjør et inntrykk av fengene, det gjør et inntrykk av fengavøren, hvordan Paulus reagerer. Det er mulig samme med over som er revs av Paulus. Og jeg skal enda ved versen i Filippebraun kapittel 2, så Paulus skriver til samkomne Filippe, som han var vidt å stående i kapittel 16 i Apostelsøn. Mølvis vil Lydia sitte middelnese, mølvis vil fengavøren sitte, og attasta bonche, ta i Filippebraun vil lyse opp. Og Filippebraun vil lyse opp, så leser det eisen i kapittel 2, vers 5, her Paulus sier, «Samma sinnala ver i tikkun, som vær i Kristi Jesus, ta han var ein så god, råkna han ta ikkje fyrir ran, av vera jaunlugge gods. Nei, jeg så selv hun sies han undantog, gjør det seg eins og tjenere, og var mennesken lykker. Og ta han var stigen fram som menneske, sette han seg selv han lokk, så han var lujen til deian, ja, kross deian. Tog jeg var god eisen sett han ekvelig høgt, og giv vi honom navnet som gjør ødlo navnet ned, fyri at i navnet Jesus hverst knæ skal bodja seg, tarra som i himmelig tarra som av hjørn og tarra som under hjørn Hver tunga skal gjotta at Jesus Kristus Herre, gode feir til dord. Hugsa med at dette var det som opptog Paulus. Dette var det som gjør det at han klarer at jøkkenføra beie til gode tingene, til åensante tingene, til daglige tingene, og eisene til høre tingene som han gjør det for evangeliet. Han satt i fangstet til han skriver i hese år. Jeg også med det fengaveren som sitter og hørste på etter og sier ja, amen. Han er selv opplevd en som får jøkken etter. Han er vært her til Paulus visste etter verste om at samme sinnene skulle være i okken som var i Kristi Jesus. En oppmuntring til okken ødelig det om å ha fokus på Kristus. Eisen nå tar vi sida og kanskje ha nekva tog om hender. Ha fokus på han, hukse om han og grunta han og gledast i honom om det fri og vogn som vi har. Herre, vi takkar deg fire. Skriften vi takkar deg fire. Det anmenninger vi har i skriftene. Takk fire. Jeg synes det fire dømmen du gjør okken i apostelen og lærersvennen og apostelsønnen hva feir. Og ta en hendigon og søvn som vi leser her. Takk fire at du visste enn det. Takk for at du kallar enn det og du leier enn det. Vi takkar deg fire. At du iverstyr ødlom hva feir. Jeg synes ta i heimeren ser åtrykker ut som i det hva feir. Takk for at vi kunne ha alle det her. Takk for at du gjør okken ta frien som om man for alle frie hva feir. At vi kunne kvila ut her og anse omstøv. Hjelp okken alltid at lovsynge og prysa til her hva feir. Og anse hver det i liv noen. Og vi ber deg om at tema være okkara vittnesbord til okkara medmennesker hva feir. Jeg sutja at hette til hva feir. Hette ditt evige liv. Hette til som det verden handler om. Takk at deg for alt. Lett oss å løsne alt til dine hender. Til navnet. Amen. Takk for Johan. Vi får at enda nå, men jeg halte vi får synge 2 deilige lovsangskår, og vi får enda. Og så får jeg lykke å nevne at hvis alt er vært som vant, og som vi tar til Atla, så har sundagsskolen vært begynner i det. Men så er det ikke, og enn er det sin overvist i kvønnmån og nær sundagsskolen være atter, men til suttja av ebenezer.fo, her får vi da letja kunning ut, ta i avgjør i tidsen om sundagsskolen. Og så vil jeg minne at ikke møte i Ebenezer i kvöld, men mye kvölde så får vi da samles atter her i salen klokken 20 til et bønnermøte. Så vi takka for okken, så får vi da synge 2 sanger, 125, blåe som rann, og kåre nummer 304, prysa vår Herren. Krona, är vår gode alla
Du hast du bort att frälsa mig. Du store karlage, han tålde dig hans väg. Vid det krossens verk ut innan, lösens kron och mer att vinna. Varje tøyner mer, så dyra bär. God tøy nøye større enn vår kontotur. God tøy nøye, hon viser mer virre mot. Ein offentande brus kosta i ter. God tøy nøye lov Prysa vår Herre, var någon som går ska